szerezhetni. Og det betyr det at kongen står her i denne for Rakel. Og vi har en norgesmester i Ladies Event. Og jeg må skal bevege meg bort igjen her. Synes jeg. Kan jeg få et raskt ord med deg? Norgesmestertaggen, den på. Du er norgesmester her i Ladies Event, og det ser ut som om det har vært mange følelser i løpet av finalebordet nå. Ja, det har vært det. Jeg var nede på 5 biggeste i en liten periode rett før finalebordet. Så dette var helt nydelig for et comeback. Og det har vært slit og kav. Men ja, gøy. Kjempegøy. og hvordan vil du oppsummere finalebordet i dag? Kjempeartig. Masse kjekke folk og masse artige spots. Så nei, det bare helt nydelig. Så ja. Har du gjort noen spill som du spesielt fornøyd med etterkant, som du tenker tilbake til at det var definerende? Ja, jeg har vært flink til å faktisk kaste meg. For det... Ja, nei, jeg vet ikke. Jeg klarer ikke å... Basert på hvordan du sa det, så høres det ut som det kanskje ikke er det du er flinkest på. Nei, jeg er ganske ikke så flink til det. Men nå har jeg bare støttet og ventet på gode spotter, og tenkt at min spot kommer senere, det jeg som skal bestemme. Og liksom, jeg har bare fått det til. Så det fint. Hvilken inspirasjon gir dette videre til å satse mer på pokerspill? Nei gud, jeg er jo dritgira fra før, så dette gir bare masse motivasjon. Så nei, men å bli norgesmester helt sjukt. Drøm. Neste øvelse skal vi nevne med, er det ladies en gang til, eller er det en annen øvelse? Nei gud, så langt tør ikke å hoppe på noe som helst. Nei, men nå har jeg en førsteplass igjennom, og det sjukt kult. Neste gang skal jeg vinne... Nei, klarer jeg ikke. Nei, jeg kommer ikke til å vinne noe annet. Jo, kom igjen. Neste gang skal du vinne. Main, da. Ikke sant? Main 2024, eventuelt Gardermoen til høsten. Ja, for eksempel. Sett oss store mål der, så da blir jeg vinner av Main neste gang, ja. Og du skal spille da også neste NM som på hjemmebane? Regner på det, ja. Gratulerer med dagen. Utrolig gøy å følge. Tusen takk, tusen takk.